Sol viktig. Vi blir glad til sinns. Vi får produksjon av kroppens endorfiner, som gjør oss lykkelige og glad. Den påvirker produksjonen av serotonin som har med humør og depresjon å gjøre. Og den produserer D-vitamin, som så viktig for immunsystemet, som så viktig for skjelettsystemet for å forebygge beinskjørhet. Så vi kan ikke leve uten solen, men vi kan dø hvis vi får for mye. Jeg arbeider på hudavdelingen ved Haukeland universitetssykehus, hvor jeg har spesiell interesse for hudkreft og lysrelaterte hudsykdommer, og ikke minst forebygging av hudkreft ved å formidle hvordan man skal oppføre seg i solen. Rynker og photoaging på fint, eller aldersforandringer som vi får i huden på grunn av overdreven soling, det da et signal på at nå begynner hudcellene å slite. Og når det oppstår rynker, så det også et uttrykk for at det har oppstått masse av det som nå betegnes som zombieceller i huden. Og disse zombiecellene, de skulle egentlig i vår kropp valgt bort og fått til å dø. Men de lever nå der, og de klarer ikke å dele seg, men de produserer en del kjemiske betennelsesfremmende stoffer, som viser seg også kan ha en uheldig påvirkning på aldersfenomener inni kroppen, ved at det dannes betennelsesprosesser. Så det som interessant altså at vi eldes muligens fra utsiden og inn. Dette nok en kar som har fått litt for mye sol på seg. Og tenk om han hadde hatt et eller annet som kunne ha varslet han om at nå burde han ha søkt skygge. Ideen til Sunsense, den kom etter en tur i utlandet med litt for mye og litt for sterk sol, som resulterte i en solbrent nakke. Og jeg tenkte som så at det hadde vært så fint med en eller annen innretning som kunne fortelle meg når jeg hadde fått nok sol, før jeg fikk for mye. Nå har vi sensoren her, som gjør akkurat det jeg hadde tenkt han skulle gjøre. Den har blåtann-tilkobling til telefonen, og en tilhørende app som viser til hver tid UV-intensitet og akkumulert dose. Den kan også sende varsler, smør deg igjen med solkrem, og også hvis du begynner å nærme deg grenser for å bli solbrent. Så ingen skal behøve å bli solbrent med en slik sensor. De fleste tilfellene av solbrenthet, det skjer ikke når folk ute for å sole seg, men rett og slett når de holder på med andre aktiviteter, for da de ikke oppmerksom på det. De ikke så bevisst på det med tiden i solen og følger ikke med og sånt. Og så, når de først oppdager det, så det alt for sent. Dette her ikke bare et instrument for de som skal ut og sole seg og bli brune, men rett og slett for de som skal jobbe i hagen, på jobb i skogen, og som helst utendørs, for å ikke glemme seg vekk og bli brent. Denne her, den blir ikke lurt av en kald bris, refleksjoner fra snøen, vannet, hvis du i båt.